Kom igjen! Ja! Her! Hvem har skraftet? Det står ikke hvem. Var det du? Åh, din jovel. Hva er det her for? Hva er det vi skal gjøre da? En chat med table? Oh, da må vi finne diamanter. Oh, score 3-0. Hva er det for noe tull da? Ja, det er fordi han har gjort det før. Det er det jeg sier, han hacker. Hacker du Martin Remy? Martin Remy? Åh, seriøst, når man stresser så klarer man ikke å crafte ting. Jeg vet. Martin dominerer seg. Åh, jeg lagde feil tool. Hater krenger, altså. Opplegg. Hva er det man trenger? Man trenger alt. Men... forsvinn. Jeg vet ikke hva jeg skal lage engang. Nei, så er det sånn. Selvfølgelig er det sånn. Åh. Kom igjen, forsvinn. Forsvinn, forsvinn. Dirt. Åh, herregud, du har begynt å komme deg ned dit, du. Ja, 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 selvfølgelig. Jeg må jo... kjappe meg, da. Du er jo langt foran meg, sikkert. Ja, dere begge to har begynt å hake meg, så står jeg her og driver og lager treøks. Hater å oppleve, altså. Altså, det er moro, det er litt sånn stressen og sånn. Jeg liker det. Nei, hater det. Alle hater det. Alle hater det bortsett fra oss. Jo, dere tapper det. Vi er vinnere, da. Det er vi som vinner. Talt. Du har ikke sjans. Åh, kom igjen. Skal jeg trenger mer enn det? Nei. Nei, nei, nei. Ok, jeg må sikkert... Nå! No! Jeg lager to. Har dere fått tak i kulla tapere? Kanskje det? Jeg ser bare ramset nametag som er langt under meg. Nei, det er langt sånn rett ved siden av meg. Den går så nedover. Oi! Det ligger noen iron. Nå ser jeg hvor alt er. Hvorfor man trenger iron? Er det helt dum, eller? Ja, kom igjen. Forsvinn. Sånn, ja. Dirt. Let me have it. Der. Kan dere vente, eller sånn at jeg får komme inn? Vente? Hva er det for noe? Dere er så dårlige, sant? Hvilket ord er det? Ja, enig. Ah, det er vondt, da. Vondt? I bryst i nesa, liksom. Bryst i nesa? Diamond! Hvorfor tar jeg først? Kom igjen! Kom igjen. Diamond, seriøst! Remy, er du så... har du kommet så langt allerede? Nei, det er bare å gi opp. Åh, det er så... Kom igjen. Jeg har ikke laget ovnen enda engang. Det er så kjedelig å spille med dere, altså. Det er ikke vår slag vi eier, da. Det gjør ikke vi eier, da. Martin er der bare. Klager på oss. Du gjør det så bra. Nei, nå tar det bare sånn halvtime da, for jeg måtte bare tatt den opp siden igjen. Ikke sant? Ja, men det tar en halvtime for oss og din hund. Åh, kom igjen! Der. Åh, jeg vet ikke hvor mange man trenger engang, vet du. Jo, nå vet jeg det. Nå vet jeg det. Glem det. Jeg så bildene i hodet mitt. Nei, altså, jeg tror... Jeg tror det er sånn, ja. Jeg tror det er sånn. Som jeg tror. Hvordan skriver man enchantningstable? N-C-H. Antment. Kom igjen, da. Antment. Hvordan smaker det? Kom igjen! Kom igjen. Hvor mange obsidien har du, Emil? Hæ? Hvor mange obsidien har du? Sier ingenting. Det var sikkert 5 det var. Jo! Haha! Yes! Ok, hva er neste? Pisten aner jeg ikke hvordan lager. Det vet jeg! Det vet du jo. Suckers! 1 poeng! Se på det flotte 1-tallet. Nyde. Jeg hater dere alle sammen. Se på den, du.
Jeg får dårlig karma av deg, Martin. Åh, det tar lang tid da å lage og hakke wood for hånd. Forsvinn. Der, ja. Nice. Åh, hvorfor gikk jeg på sånn sånn? Jeg tok i minuten. To. Tre. Kom igjen. Ja. Ja da, ja da, ja da. Slutt, Emil! Hæ? Slutt. Med hva? Med å tape. Tape? Jeg eier jo det da. Det er ganske dårlig. Seriøst. Emil! Ja? Stopp, jeg har lyst til å vinne en gang. Nei, det får du ikke lov til. Oi, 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 oi. Oi, var det noe som skjedde? Det plinget. Forsvinn. Der, ja. Jeg vet hvordan jeg er på tispen, da. Hæ? Du trenger noe god, i hvert fall. Ja, så var det det, da. Hæ? Kvun! Kvun! Det tar så langt jeg har ikke wood. Nå, jeg tror jeg trenger en wood. Hæ? Det er ekstremt irriterende. Når man trenger mer wood. Jeg trenger sikkert redstone da. Kanskje det, kanskje. Jeg har jo en pickaxe som trenger redstone. What? Jaaah! Hva med meg? Ok, torch! Torch? Jeg bare, det er ikke noe hvitt. Hvor mange leveler er det egentlig? Første til fem, er det ikke det? Så ble det helt stille. Hallo? Åh, nå ble jeg alene nå. Nei, dere er der. Nei. Hater spiller! Så kjedelig! Kjedelig? Det er ikke vårt at du suger til å klare ting, da. Skal du se hvem som er best i PvP? Jeg taper det. Åh nei, jeg tror jeg fikk opp. Ja, gjør det. Vent litt. What? Hater. Åh, seriøst? Du klarte med en gang da. Oi! Åh, Martin. Nå er Martin sur. Literal. Sur. Hvordan klarte du så fort? Du har kålet etter gruvene. Ja, men jeg hadde ikke lagd pickaxe engang nesten, liksom. Hacker, hva er det jeg sier hele tiden? Åh, jeg tenkte jeg måtte lage furnace, men det må jeg jo ikke da. Hva er det vi skal lage for nå da? Skal lage en diamond pickaxe, da. Forsvinn dirt. Oi, shit! Åh, nei, ikke dø! Jeg går til å dø, jeg går til å dø, jeg går til å dø! Nei! Jeg tror jeg klarte å save stuff. Åh, ja, jeg spawner jo med stuffen mitt, ja. Det er jo ikke noe farlig. Åh, det er jo masse lava overalt der, da. Det er farlig. Ikke renn til meg. Ok, greit. Få meg opp. Jeg vil ikke dø i lavaen. Åh! Oi, scheisse. Scheisse? Du er sikkert ferdig snart. Vi snakket jo om på eventyr, Emil. Ja da. Sorry, det er banning, men ikke på norsk, så tror jeg det går bra. Oi. Kom igjen! Sånn, og så, hvis det er lava under her da, ok, greit, nydelig. Nei, fuck, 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 fuck
Åh, alle lavaen. Hva var det vi skulle lage i det hele tatt? Diamond pickaxe. Åh, alle cobblestone bare dør da! Dør cobblestone, dør. Åh. Hei. Åh, selvfølgelig så trenger jeg cobblestone. Nei, vet du hva? Denne her går ikke. Remi, slutt å være så positiv, jeg hater deg. Visste hva lavaen er her også. Jeg visste det bare. Du vet vel alt, du. Ja, jeg vet alt, ja. Jeg mener, står det at Remi har fått tak i de, og da tror jeg dreper ham her og nå. Han sitter ved siden av meg. Jeg er med. Åh, kom igjen. Der. Jeg hater alle sammen. Jeg skal, ok, jeg har. Hvor er kullet da? Ikke den. Litt mer wood. Det er ikke noe kull her. Det er ikke noe kull her. Nei, da må du finne en annen måte da. Ja, så må du brenne wood, men alle hater wood. Kom igjen da. Dø! Der da. Yes! Kom igjen! Kom igjen! Det tar så lang tid å hake det. Nei! Åh! Remi, jeg lover deg! Hvorfor kan jeg ikke slå? Hvorfor slår jeg ikke? Jeg trykker som en gærne min. Oi! I'm the beer. Åh! Åh! Martin! Ah, kom på meg! Vi suger! Ingen liker deg, noen dritt. Åh! Flux kalles det! Jeg skal aldri spille det her igjen. Flux! Winner, you're a winner! Ah, nei! Selvfølgelig så dreper meg der også. Ok, alle sammen, tusen takk for at du så på, og velkommen tilbake senere, sikkert. Vi kommer sikkert snart, Remi kommer aldri med på kanalen min, så da se den fra han. Hater dere. Ja, men vi ses i neste episode, folkens. Ha det bra.